der skåret nok et mål på Aspmyra Iva. Nej, det är inte det. Det är 2-1 som vi har vunnit på. Ja, nu är vi tillbaka igen på moderkanal. Ja, visst är vi det. Må fortell han jo vad vad dere. Forklare han vad då? Att dere seriemester, du må forklare han igjen nå. Nej, men ska jag förklara? Nej, det är. Jäkla dialekt han har. Är det trøndersk? Ja, den är fruktansvärd den dialekten alltså. Diego Niklas Gustavinho. Jeg ikke så god på sånne spesielle navn. Niklas det spesielt. Ja, nei. Du sleit med navn, sa du? Ja, ja, se på dette. Ut, og så skal han for all del, så skal jeg nå ta rett litt på meg hvorfor Hamir og Hamir Hop, nei, Monir Hamod ikke gjør innkastet. Jeg går ut og driter, da. Det pose her. I hvert fall kan slå fast, Morten og Mini, er at vi kvitt alle askeladdene, men vi har 8 meget meriterte cupgjengangere i kvartfinalen. Radovan Karadžić til Haag. Vi gjør et nytt forsøk på å få kontakt med Morten og Mini på Ullevål. Ja, det gikk ikke det vi prøvde på her. Det... Nils Jan, mens de... Kan noen være så snill ta bilder? For det veldig vanskelig å snakke. De overbeviste stort i første kamp.